Hei og velkommen til podcast nummer 8, De sosiale normer og sanksjoner. Jeg vil starte med å sitere noe av teksten dere ser i denne videoen. For første gang har forskere studert hvor sterke de sosiale normene i ulike land. En internasjonal studie viser at nordmenn stiller svært strenge krav til personlig atferd, og de sanksjonerer uønsket atferd. Land vi kan sammenligne oss med er Pakistan, India, Malaysia og Sør-Korea. Nordmenn har derfor lettere for å sanksjonere avvikende atferd, skrives det i artikkelen. Hvordan i all verden har vi havnet her? Pakistan og India kan vi sammenlignes med, sier de. Både Pakistan og India er svært religiøse land. India har sitt kastesystem. Pakistan er et islamistisk land. Begge land regnes for å være demokratiske på lik linje med Norge. I Norge har vi et ideologisk system kalt sosialisme eller sosialdemokratiet. Det betyr også at de sosiale spillereglene er konformistiske, på lik linje med de religiøse spillereglene. Vi må innordne oss etter spillereglene. Mitt navn er Torfinn Johansen. Jeg er spesialpedagog med spesialisering i psykososiale vansker. Å sanksjonere andre uten lov og dom er sosial ekstremisme. Dette er skjærsilden jeg har snakket om. Jeg må gjenta. Sosial ekstremisme. Hvilke konsekvenser for denne sosiale ekstremismen? Jo, mennesker utelukkes. Mobbing som jentemobbing. Utestenging. Det spiller ingen rolle hvor hardt enkelte mennesker prøver å få lov til å delta i samfunnet, gjennom for eksempel arbeidsliv. På den andre siden trykker politikerne på ved å redusere trygdene for å få de ut i arbeid. Sagt på en flåsete måte. De får kappet av seg armene, og samtidig blir de bedt om å stille opp i boksekamp. Problemet er et annet sted. Konformitetsbehovet til nordmenn. Vi finnes ikke et inkluderende folkeslag. Som i India og Pakistan må du tilhøre en klasse eller en religion for å få arbeid. Inkluderende arbeidsliv gjelder bare for de som allerede er inkludert. Vi må endre vårt tankesett fra å ta Nav-klientene, ta rusmisbrukerne, ta de psykiatriske pasientene, gjenger, incels, trumpister. Vi må begynne å forebygge for å forhindre at det havner der. At mennesker havner i en slik gruppering er et tegn på et sykt majoritetssamfunn. Tenk deg at en person er et mobbeoffer. Personen har vært mobbet gjennom hele skolegangen. Reglene for sosial samhandling er manipulert for dette barnet. Barnet blir forvirret, har mistet oversikten, blitt angrepet hele tiden og er derfor per definisjon rar etter skoleoppdragelsen det har fått av andre barn. De blir desperate etter sosial kontakt, begynner å bryte metakontrakter som å bryte inn under samtaler. Noen ganger lykkes de, men uten å vite at det skaper en irritasjon. Situasjonen virket ok for dem. Behovet er så sterkt for å bli anerkjent at de bryter til slutt alle sosiale koder. Til slutt har de mistet alle sosiale grenser. Primært på grunn av at de er manipulert. Sekundært fordi de som konsekvens begynner å bryte sosiale normer ved å skjære gjennom alle regler på grunn av det sosiale behovet. Skolen er et samfunn hvor barns oppdragelse betyr alt. Hvor villig er du til å være med på å plage et annet menneske kan stå veldig sentralt. Opptrer du som en sosial støtdempingsmekanisme av empatiske årsaker for andre, er du vår neste fiende. Det er farlig med integritet.
Konflikter kopieres raskere enn kopimaskiner. Peker du deg ut som noe ekstraordinært, er du en fiende på grunn av janteloven. Har du tilknytningsforstyrrelser, er du også en fiende. Dette er det barn lærer i vår underfinansierte skole. Barn er de virkelige herskerne. De voksne har ingenting de skulle sagt. Så blir de voksne, der den ene gruppen er uten det vi kaller for sosial kompetanse. Der sanksjoneres de atter en gang ved å utestenges fra arbeidslivet. Den andre gruppen har normalisert trakassering av andre mennesker. Jo flinkere du er, jo lenger opp i hierarkiet kommer du. Selvsagt ikke den åpne mobberen, men de som er flinkest til å skjule mobbingen og aldri oppdages. Det får konsekvenser. Alle partigrupper har sine grupperinger de ønsker å herje med. Deres kunstige fiender. Høyre og Venstre har Nav-klienter. Ap har rusmisbrukere og Nav-klienter. SV og R har de rike, og Frp har innvandrerne. Alle regjeringer legger ned psykiatrien og behandlingstilbud. Den eneste måten å kjempe mot stortingsvedtatte lover om dårlige pensjonsrettigheter for de som utestenges fra samfunnet, er å starte en bedrift og tjene egne penger. Men så er reglene at du skal ikke bli rik. Du skattes veldig hardt i oppstartsfasen. Dette burde vi i stedet oppmuntre mer til. I praksis er begge veier stengt, om du ikke har nettverk som hjelper deg til å bli rik. Du får ikke arbeid i offentlig sektor, og du skal heller ikke klare å skape noe eget. Maslows behovspyramide kjenner de aller fleste til. Er du på sosialen i Norge, skal du ha så lite penger at du ikke skal kunne leve av det. For du skal jo motiveres ut i jobb. Hva skjer da, når mennesker oppdager at de ikke får jobb? Så må de jo prøve å tjene penger andre steder for å overleve. Strøjobber og svart arbeid kan bli løsningen. Kriminalitet er en annen løsning, men som de færreste er villige til å prøve. Gjengene driter fullstendig i lovene, som de mener er laget for å undertrykke dem. Ringer det noen bjeller? Pensjonsrettighetene svekkes for hver nye lov. Sosialklienter skal undertrykkes. Arbeidsledighetstrygd er innrettet etter hvor godt du er inkludert i samfunnet fra før. Soleklar diskriminering. Er du ikke som alle andre, kan du bare ha det så godt. Vi har altså laget lover for å undertrykke mennesker som ikke har riktig sosial kompetanse. Myndighetene kjemper hele tiden mot ulike grupperinger som ikke behandler andre godt. Men har de egentlig sett seg selv i speilet? Jeg har tidligere nevnt personlig egnethet, en regel som LO fikk innført i sin tid. Det er jammen en fin regel å ha, slik at vi kan innføre sosial ekstremisme på en tilsynelatende sosialt akseptabel måte. Det er jo bare en fin regel for å utestenge mennesker. Vi må jo ta vare på våre egne og undertrykke andre. Ha en diskriminerende dag.